Jeg heter Håkon Svendsen, og jeg skal nå presentere programmet PhotoStory 3 for Windows. PhotoStory 3 for Windows kom ut første gang i 2006, så det er et litt eldre program. Det er noen fordeler med at det er et eldre program, blant annet det at det er små krav til hvor kraftig datamaskinen trenger å være for å kunne kjøre dette programmet. Dette er spesielt nyttig på skoler der programmet datamaskinen ofte ikke er så kraftig. I tillegg så er dette programmet, som er laget av Microsoft, også gratis tilgjengelig. Og det er mulig å få det på norsk og på andre språk. En annen fordel med programmet er jo det at det er veldig lett å lære seg, og derfor lett å ta i bruk i skolen. Nå skal jeg gå gjennom hvordan man kan bruke dette programmet til å lage en fotostory, eller en digital historie basert på bilder. Nå har jeg startet programmet, og dette er det første bildet man møter inne i programmet. Du kan starte en ny historie, du kan redigere et prosjekt du har begynt på, eller du kan spille av en historie. Så her starter jeg med bare å trykke neste, og det første jeg må da gjøre er å importere bilder. Så da kan jeg trykke importere bilder. Bildene jeg har tenkt å bruke her. Marker de bildene jeg vil ha med. Åpne. Da ser vi at bildene kommer på den bildelinjen her nede. Hvis jeg ikke er fornøyd med rekkefølgen på bildene, så kan jeg ta tak i bildet, sånn som det vi ser her med en vannmelon med hjerte. Så kan jeg dra det til den plassen jeg vil ha. Sånn som her. Jeg kan også markere et bilde og bruke piltastene for å flytte det bildet frem og tilbake i rekkefølgen. Jeg kan også importere flere bilder etter at jeg har sortert de første. Når jeg har fått bildene, så kan jeg velge et bilde og da får jeg en forhåndsvisning av bildet. Og så kan jeg gjøre noe korrigering av fargenivå, fjerne røde øyne, jeg kan rotere bildet. Jeg kan også trykke på knappen her for å redigere bildet. Legg merke til at det bildet jeg nå ser her, er det bildet som er markert nede på bildelinjen. Hvis jeg trykker rediger bildet, så får jeg opp et nytt vindu. Det første er bare for å rotere og beskjære. Deretter så har jeg et som heter reparer automatisk. Her er helt enkel korrigering hvis det er avvik på bildet. Jeg kan også legge til effekter. Jeg kan for eksempel gjøre et bilde svart-hvitt. Jeg kan velge å bruke den effekten på alle bildene. Mens jeg er inne her og ser det bildet, så kan jeg også bla frem og tilbake for å gjøre endringer på de andre bildene også. Når jeg går til et annet bilde, så spør han om jeg vil lagre endringene. Nå trykker jeg bare avbryt, for jeg vil ikke ha noen effekter på bildene, så jeg lar den stå på ingen. Så trykker jeg bare lukk, siden jeg ikke skal gjøre noen endringer på effektene. Vil jeg lagre endringene? Nei. Nå har jeg altså tatt inn bildene, og jeg har fått i den rekkefølgen jeg vil ha de. Da går jeg og trykker jeg lagre prosjektet, og så gir jeg det et navn. Legg merke til at dette prosjektet får en avslutning, altså punktum WP3 for Windows PhotoStory 3. Lagre det et sted som jeg finner tilbake til det. Det gjør at jeg kan redigere den historien senere. Så trykker jeg neste, og da får jeg muligheten til å legge inn bildetekst. Nå står jeg på første bilde, og her kan jeg da bare skrive en liten tekst. Jeg kan få teksten til å være venstrejustert, midtstilt eller høyrejustert. Jeg kan også få teksten til å være øverst i bildet, midt på bildet eller nederst.
Hvis jeg vil ha flere muligheter til å redigere teksten, så er det en knapp her borte. Velg skrift. Her kan jeg velge font. Den skal være vanlig, skråstilt, fet, eller fet og skråstilt. Og størrelsen. Da tar jeg den som fet, så setter jeg en litt større skriftstørrelse. Jeg velger også at den skal ha en hvit farge, sånn at den er mer synlig. Ok. Her er teksten som jeg nå har skrevet. Muligheten for å justere hvor teksten er ganske begrenset. Her har jeg også muligheten til å gå inn og gjøre endringer på effekt på bildet. Det er de samme effektene som jeg så på tidligere. Når jeg er fornøyd med det første bildet, så går jeg bare videre til neste. Det er ikke alle bildene man ønsker å ha tekst på, men de bildene man vil ha tekst på, trykker man bare på bildet og legger inn en tekst man skal ha. Man må huske at den skriftstørrelse og font ikke automatisk blir lik på alle bildene, så at det må man gjøre manuelt. Når jeg er fornøyd med teksten på bildene, så trykker jeg bare neste. Her får jeg muligheten til å lese inn en lydkommentar. Jeg har også mulighet til å tilpasse bevegelser. Dette med å tilpasse bevegelser skal jeg lage en egen video om, som dere kan se etterpå. Denne lydkommentaren er da den historien man ønsker å fortelle med disse bildene. Her kan man da skrive et manus, hvis man trenger det for å huske hva man skal fortelle. Så kan man da ha det manuset på alle bildene. Når du har gjort ferdig manuset, hvis du ønsker å bruke det, det er ikke nødvendig, så kan du gå til det første bildet, eller det bildet der du ønsker å lese inn en tekst. Så nå står jeg på første bildet, og så trykker jeg spill inn lydkommentaren, og da vil han begynne å ta opp det du leser inn, og så kan du da etterpå flytte markøren til neste bilde når du er klar til å fortelle historien rundt neste bilde. Nå skal jeg demonstrere. Da står jeg altså på første bilde. Trykker jeg ta opp. Og da vil jeg begynne å fortelle historien om den blomsten vi ser. Når jeg er fornøyd med det, så trykker jeg bare på neste bilde. Og så fortsetter han å ta opp på det neste bildet. Legg merke til at etter hvert som jeg går videre til bildene, så vil jeg da på den bildelinja vise hvor mange sekunder han har tatt opp på hvert bilde. Nå er det jo mulig å forhåndsvise det man har gjort, og da kan jeg gå på det første bildet, og så kan jeg trykke forhåndsvisning. Da vil jeg begynne å fortelle historien om den blomsten vi ser. Når jeg er fornøyd med det, så trykker jeg bare på det bildet, så fortsetter han å ta opp på det neste bildet. Legg merke til at etter vi går videre. Denne forhåndsvisningen er veldig kjekk å ha for å kunne gå tilbake og se om du har fått det slik du vil ha. Når du er fornøyd med lydkommentarene, så trykker du bare på neste. Og da får du muligheten til å legge til musikk. Du kan velge å opprette musikk. Da kommer det opp en mulighet til å velge noen sjangre. Det du får her er ren instrumental. Den kan være grei å bruke som bakgrunn, men det er ikke alltid den passer. Da kan du heller velge å legge inn din egen musikk. Og her er det da noen eksempelmusikk som
royalty free, altså som lov å bruke. Så jeg tar den, setter den inn. Så vil vi se over bildelinjen, så får vi nå navnet på den, den sangen som lagt inn. Og så viser den at den går over hele historien. Hvis jeg nå, fra bilde 3 for eksempel, ønsker å ha en annen sang, så går jeg bare og markerer bilde 3. Velg musikk, og så tar jeg en annen. Da ser vi at her er det markert med to forskjellige. Jeg kan også velge opprett musikk. Og hvis jeg nå går ned her, så har vi nå sett til stillhet. Så kan jeg bruke det. Og det er jo ganske beskrivende. Det er helt stille. Da vil jeg altså få musikk på de første, og der er stillheten her, så vil jeg ikke ha bakgrunnsmusikk. Når jeg fornøyd, så kan jeg trykke neste, og skal nå lagre historien min. Først må jeg velge hvor jeg vil lagre bildehistorien min. Og det som vi ser her nå, det er at her har filendinga, altså det som står bak punktummet, endret seg til WMV, som står for Windows Media Videofil. Så dette blir altså en video når den er ferdig. Så lager jeg den. Og så spør jeg hvilken kvalitet skal denne her ha. Og siden dette programmet er litt gammelt, så kan man godt velge det beste, som er lagre historien for avspilling på datamaskin. Så kan du gå inn på innstillinger. Så kan du da øke den kvaliteten. Profil for datamaskin 4, som er den beste kvaliteten. Trykker jeg OK. Når jeg nå trykker neste, så begynner han å lage videoen. Litt avhengig av hvor mange bilder du har brukt, om du har brukt musikk, så vil han bruke litt lengre tid på å lage denne videohistorien. Når han er ferdig, så får du da muligheten til å velge om du vil vise historien, eller om du vil opprette en annen historie. Så hvis jeg nå trykker vise historie. Da vil jeg kunne fortelle historien om en blomst vi ser. Når jeg er fornøyd med det, så trykker jeg bare på bildet. Så fortsetter han å ta opp på det neste bildet. Legg merke til at etter vi går videre til bildene, så vil jeg ha... Hvis jeg nå ikke var fornøyd med den historien jeg hadde, så kan jeg alltid gå tilbake flere skritt, så mange som jeg vil, for å gjøre endringer. Hvis jeg nå la merke til at lyden på den første delen var litt for høy på bakgrunnsmusikken, så går jeg der, og så stiller jeg ned volumet på bakgrunnsmusikken. Så kan jeg da gå neste, endringer. Nå har jeg allerede valgt at dette her skal ha høyeste kvalitet, så trykker jeg bare neste en gang til. Og så spør han, vil jeg erstatte den jeg har fra før? Ja. Så lager han historien på nytt igjen. Skal vi høre hvordan det blir når vi har lagt bakgrunnsmusikken litt lavere. Da vil jeg begynne å fortelle historien om den blomsten vi ser. Når jeg er fornøyd med det, så trykker jeg bare på bildet, så får Dette er altså hvordan du lager en digital historie med programmet PhotoStory 3 for Windows.